We back. We live. We are live. Allemaal aan de telefoon. Helt erop. Gezond. Maar banana, Jacob, dat... starten, ik zand. Money talks, bro, dat ik een euro tapen kan her. Alleen niet naam, ja. Money train. Oh. The money train. Har dere sett en video net ook aan? Han sitter på dumpe i telefon. Viktig samtale. Ja. Hva skjer? Ja. Hvem var det? Ah, Ardi, han prøvde å ringe meg nå nettopp. Var det Ardi, eller var det Hiva? Det var Ardi. Shout out til Ardi. Jesus Christ, Ardi er broren vår. Yeah, man. Hva skjer, gutta? Hvem er det vi har med oss i dag? Kan ikke dere introdusere gjesten vår? Jeg vet ikke, Anna, får jeg lov? Jeg skal introdusere meg selv. Eller nei, introdusere meg først. Og så skal jeg fortelle hvordan jeg kjenner dere. I have some manners, da. Introdusere gjesten. Det her er Jenny Muene Dunda, som gikk på videregående med meg og Aman på Oslo Handelsgym. Yeah, ja. Helt ærlig, ikke? Oslo Handelsgym. Ja, Jenny gikk på Oslo Handelsgym først, og så møtte vi Aman i andre klasse på Nydalen VGS. Stemmer. Velkommen til På Ekte Podcast. Tusen takk. Jeg er glad for å være her. Og Nydalen må begynne å sponse oss, altså vi tar med alumni høyre og venstre, jo, hæ? Husker du Marit prøvde å gi oss to i spansk? Mareritt, mener du? Du mener Mareritt? Ja, ja. Yes, helt riktig. Jeg husker den fortsatt. Jeg tror det er så vidt jeg fikk hyggelig vitnemål, altså. Ja, hun var... Aman, hva ga hun deg i spansk? Ja, kom hit, Aman. Aman, kom hit. Hvis ikke han skal snakke i mikken, fordi ingen hører hva han sier. Jo, gi meg mikken her, da. Kom hit, Aman. Og to på eksamen. I faen. Jeg fikk stryk i spansk, altså. Men har du tatt opp? Da sier vi takk til Avon Barksted. Jeg tok opp. Var du til stede når Tobias dro en Tekashi 6ix9ine på Yao? Når det greiene skjedde med hudama? Jeg satt sikkert i trappa. Men, du satt i trappa du også? Damn, den trappa der var occupied, altså. Den trappa der var occupied, mann. Vi satt øverst der. Eller Grovedalen satt i den trappa. Det er helt riktig. Damn. Kjære til den trappa, mann. Trappa! Ja, du kan se skolen, men du kan ta med. Ja, ta med på en liten tour, man. Jeg har fortsatt med på den Facebook-siden Nydalen VGS. Ja, jo. Jeg mimrer, jeg bare holder trappa, jo. Jenny, kan ikke du fortelle litt om hva det er du egentlig driver med? Jeg jobber som skuespiller. Nice. Jeg har sett deg på TV før. Nei, er det sant? Ja. Det synes jeg var veldig flink. På den der serien som... som jeg ikke husker navnet på. Nei, men for real. Hjerteslag, kan det være det? Yes. Du var veldig flink. Takk for. Men ja, sorry for at jeg avbrøt. Nei, jeg skulle bare si, jeg og Tobias, vi gikk på Handelsgym og så på Nydalen. Men jeg må bare adressere en ting her nå. Oi. Jules, hvordan kjenner vi hverandre? Skal du fortelle det? Skal du fortelle det? Eller skal jeg? Fuck that, man. You don't want to come over here and want me to do an interview. Don't tell me how to talk. Wow. Si det med kjøst, bror. Skudd avfyrt med en gang. Boom. Jeg hørte rykter om at det var banter her. Det var det. Skal du svare? Vil du? Eller skal jeg fortelle? Du må ikke. Du kan plead the fifth. Først du svarer, etterpå jeg sier min versjon. Plead the fifth, bror, så sier Jenny da. Go ahead, my guy. Oh, yeah, I can tell. No shit. Bare svar, bror. Jeg skal være veldig nøytral denne episoden her. Jeg fucker ikke med Jenny, altså. Jeg hørte det var banter. Plus 4, nei, ikke plus 4. Det var den der arrangementet til... Åja, det vi hadde på... Hva snakker du om? Nei, hva snakker du om? Det var bursdagen til Hanna. Fy faen, du spør å lyve med umiddelbart. Nei, du lyver med en gang. Jo, vi var på den der, den glade munk. Glade munk med Phil. Glade munk, var det ikke? Phil sin greie, glade munk. Åja, Phil sin greie. Ja, men det var ikke plus 47. Bare blitt den der... Det er derfor jeg skakket. Det var Phil sin greie. Unnskyld, my bad. Fortsett. Vi møttes, vi pratet, og så dro vi på date. Cool. Hva skjedde på daten? Det som er Vent, det her går for fort. Vent. Dere var på date? Dere to? Husker du når jeg sa den ene episode? Hvilken episode var det jeg sa det? Det her gikk veldig fort for meg. Jeg fikk ikke med meg det her. Ja, når hun betalte det for meg. Husker du den episoden jeg sa noen betalte? En jente betalte det? Det var Jenny. Oh my god. Wow, så du hva hun gjorde? Sorry, Jules. Jeg måtte komme for deg, altså. Jules, wow. Hæ? Ja, kom foran kamera. Nei, kom foran kamera. Kompis, du kan ikke rive meg sånn. Money train. Hør her, du vet, jeg og Tobias, vi snakket om denne episoden her, og hva vi liksom skulle inkludere, og så sa han, er det noe mer? Så jeg, ja, at Jenny er jenta som betalte daten på Joe, og Tobias bare, han fikk helt sjokk, skjønner du? Han bare, jeg kan ikke fortelle det her, DJ, at han kommer til å skyte folk i det rommet.
Men jeg tenkte, det er for godt å være sant. Jeg bare tenkte, jeg kan ikke ta opp det her. Jeg måtte gjøre det selv, altså. Hey, det var Jenny, ja. Ok. Vi var på jeg lærer nye ting hver dag, altså. Helt riktig. Wow. Jeg vet ikke, jeg hadde aldri sett eller møtt deg før den dagen. Og det er litt rart, for vi var liksom litt sånn samme venner-aktige. Men ja, jeg så det, jeg tenkte, olø, Luke Cage, jo. Så jeg gikk bort. Olø, Luke Cage, jo. Så jeg gikk bort, jeg bare, hva skjer? Du har pent ansikt, skal vi møtes eller? Si det med kjæst, bror. Jeg har ikke tid, jeg gjør sånne ting. Det er likestilling, det er 2020. Han bare, ok, greit, vi henger. Vi dro, det var dritkoselig da, Jules. Selv om det var sånn der vennegreier, det skjønte vi. Men, bro, det har blitt varmt kjapt, ass. Men hadde Jules, fortell meg, hva skjedde? Hadde Jules ikke penger? Eller var det sånn? Han bare, helt ærlig. Oh my god. Men det var ærlig sak. Så du var hånda drista når han drakk nå? Så du det? Nei, men Jules, helt ærlig, jeg skal forsvare deg her. Det var ærlig sak. Jenny, vi alle vet jo hvordan det er. Jo, du går hardt nå, altså. La broren min leve. Ja, jeg skal la han leve. Okay. Han sa til meg, det var jeg som overtalte han til å la meg, skjønner du? Ja, ok, men se her. Jeg var broke at the time, jeg sa det selv, Jakob. Det er ærlig sak. Før eller etter? Jeg sa det før. Jeg sa det før. Jeg sa, ikke tenk på det, jeg tar den. Apropos toxic masculinity, liksom. Jeg tenkte det var en decline situation. Nei, for jeg er fæle. Nei. Oh. Nei, jeg sa, det går bra, jeg tar den her. Hva faen, vi bare går og tar en burger og en pils, liksom. Jeg skal være helt ærlig. Jeg tenkte ikke på det. Så jeg tenkte på det at sånn, hvis Jenny kommer det her tatt opp. Jeg trodde ikke det ble tatt opp. Du frykta det, ja. Du lå i senga i går til sent på natta. Hvis han sier det her sånn, ja, la Jenny introdere seg, så løtte jeg alle sammen først, så tenkte jeg, skal hun si det? Hun nølte ikke ett sekund, bro. Så når jeg var med Jenny på onsdag, så bare pullet han det opp fra ingen steder. Jeg fikk ikke med meg det også. Men det er fordi jeg hadde hørt på, greia deres, sett på greier. Så jeg bare, ok, greit, jeg må komme for de gutta her også. Jeg sa ikke noe siste gang, bare pullet han det fra ingen steder. Jeg fikk sjokk, liksom. Jeg sa, hva heter den igjen? Ja, du sa, hva heter den? For real. Yemi. Shout out Yemi. Yemi catchet meg på den daten. Han filmet oss når vi gikk videre på den daten. Nei. Jeg husker den. Yemi, ok, to sek. Yemi, send meg den videoen ASAP. My guy, send meg den videoen. Vil du gjøre det, Joe, så skal jeg. Send meg den videoen, så jeg får den opp her. Shout out Yemi. Alright, alright. Ting først, bare Jay, du skal ha det glasset der, eller hva tenker du om det? Ah, ok. Yeah! Beklager, shout out direktoren, han vet hva han snakker om. That's me. Amen. Forrige gang var jeg så som jeg hadde pisset på meg etter 10 minutter. Han lekte dritgulig. Sørte Captain Morgan over hele fanget. Gikk null bra. Jeg er jævlig klønete, så jeg vet ikke hvorfor jeg ikke hørte. Jeg vet. Jeg er stupid, sorry. I'm an idiot. Fy faen. Sånn er det. Men ja, jeg og Jenny gikk på videregående sammen. Vi klikket på handels, det var sykt, ass. Det var sykt, la oss kaste det tilbake dit, egentlig. Nei, jeg lover. Det er sånn, man kan gå hardt ut på den måten der, altså, jeg lover. Hvorfor det? Det finnes noen fine folk der, liksom, men fy faen for en dritt. Var det lærerne eller elevene dere? Hva? Bror, alt liksom. Hele greia. Lærerne også. Lærere som kaster ut N-ordet som om det er ingenting, og du bare, hei. What? Ja, og så er du liksom 15-16 år, du bare... Skjedde det nettopp, liksom. Og så er du den eneste med melanin i huden der, og... Skjønner du hva jeg mener? Du vet ikke helt hva du skal gjøre, liksom. Men Halvor var kul da. Hadde du den? Mattelæreren? Ja, matte og naturfag. Ja, jeg likte han. Han var dope. Ja, han var kul. Kjære til Edvard også. Han var kanskje eneste i klassen min jeg fucket med bort fra Andreas. Du er broren min. Jo, jeg observerte ikke det her for nå, men kjære til t-skjorta. Det er Celine on the streets, Versace on the sheets. Hun her er G-man. Helt riktig. Sorry. Fortsett, hvor var vi? Jeg tenkte jeg skulle skyte meg nå, for jeg ble trenet i den der når jeg ble sliten. Nei, jeg bare merket det nå, jeg bare... Ja, for det der, ass. Fy faen, ass. Men var det på... Er du satt ut, eller? Unnskyld. Vi er venner nå. Det er mange år siden, Jules. Kom deg over da, faen. Ja, kom deg over da. Get over it, B. Life goes on. Ja, jeg må fordøye det her, ass. Det var mye å fordøye. Jeg må spare det til neste episode. Jules, nå, vi er venner nå. Men er det på videregående du... Du, kjære, er det på videregående du fant ut av at du ville jobbe med liksom, som skuespiller? Nei, altså. Jeg har alltid visst at jeg har lyst til å gjøre det.
Men du vet man faller for den der. Siden du var young liksom. Ja, siden barneskolen har alltid vært den der. Ok, litt entertainer for vennene mine, lager støgge videoer. Egentlig bare sånn som jeg holder på nå liksom. Det har alltid vært. Men jeg føler at some point begynner vennene mine å bli lei. De bare, seriøst, kan du melde deg på et eller annet eller noe? Vi orker ikke pisse ditt lenger liksom. Gå og lage et tv-show eller noe. La oss være i fred. Få det ut liksom. Vi tenker å fokusere på deg hele jævla tiden liksom. Så det var egentlig for bare sånn to-tre år siden at jeg begynte å liksom, ok, nå, jeg prøver nå skal du gå for det liksom. Og så, hva var det som gjorde at du følte at ok, nå skal jeg gjøre det? Var det noe spesielt som skjedde, eller var det bare jeg, etter videregående så tok jeg et friår, jobbet litt og sånn, og så begynte jeg på universitetet, tok pedagogikk, og så satt jeg mot slutten av det året der bare sånn, yo, du kan ikke kjøre på med plan B bare fordi du er for feig til å oppsøke plan A, skjønner du? Jeg bare satt i en forelesning liksom bare, nei, i dag er dagen ferdig. Jeg tok ferdig eksamen mine, jeg jetta liksom. Jeg bare, ok, hvordan kan jeg prøve på ordentlig nå? Så da begynte jeg på Nordic Black Express, som er teaterskolen til Nordic Black Theater. Big shout out, de har gjort meg til den jeg er i dag liksom. Hva er forskjellen på Nordic Black Theater og Express? Express er teaterskolen deres, mens Nordic Black Theater er et selvstendig teater liksom. Okay. Støttet av Kulturrådet. Så, og der fikk du liksom utvikle talentet ditt? Ja, egentlig, jeg var jo ikke liksom trent i det. Jeg hadde jo ikke gjort noe teater før. Så jeg følte jo at jeg liksom hadde mye å catche opp på, på en måte. Fordi det er jo folk som har drevet med de tingene her, og som har visst siden de har vært kids da. Men jeg har liksom hørt mye den der, ok, ja, gå og skaff deg en bra akademisk utdanning, få deg jobb, og så bare ordner seg liksom, da går det bra. Og jo, greit liksom. Og jeg hadde jo på en måte karakterene til det. Så foreldrene mine var sånn, du er vårt håp, ikke sant? Men det var ikke det jeg ville da. Så jeg bare tenkte sånn, vet du hva, jeg kan alltid gå tilbake og studere noe annet, men nå må jeg bare prøve på det her altså. Så var egentlig det som skjedde. Og hvordan utviklet det seg derfra? Følte du at du fikk mange muligheter sånn innenfor teaterverden, eller liksom som skuespiller, eller hvor lang tid tok det fra det til du begynte å gjøre de NRK-greiene, og liksom, hvordan var den journeyen frem til dit? Det er jo en toårig skole. Så jeg begynte der, og lærte rett og slett av Nadir Genduz, de som vet, de vet. Et geni av en teatergærning, liksom, veldig eksplosiv kar, heftig. Så han bare lærte oss alt det han kunne lære oss, på en måte. Og så da gikk jeg liksom en del på audition, så bare fant ut at shit, ja, det her er riktig for meg, jeg er på rett sted, på en måte. Jeg har funnet paten. Og så ble jeg jo egentlig ikke ferdig før nå i vår. Så den der, jeg har gjort noen små jobber på TV mens jeg gikk der da. Og så fikk jeg den rollen. TV2 NRK. Ja. Og så var det, ja, jeg fikk den hjerteslagrollen i fjor, i fjor. Og så gjorde jeg det mens jeg gikk på skolen. De var jævla kule med det. Og så rappet vi akkurat sesong 3 nå. Og nå er det ferdig. Men så fikk jeg også en sånn, et sånt jobbtilbud av det norske teatret og Speakerbox. Tjish! Og om å spille et stykke som heter Linje 5, som var veldig close to my heart, på en måte. Fordi jeg er jo vokst opp i Groruddalen. Og hvor er du vokst opp? Romsås. Ah, kjære til Romsås. Kjære til Romsås, ja. Okay. Så det som er at det var Don Martin som puttet meg på, faktisk. ja, for han er jo mye på Etter blokk til blokk og ja, nettopp, sammen med Fela og broren hans, og kjære til dem. Så han, Don Martin og Zishan Shakar har skrevet manuset da. Og så var de sånn, de har skrevet manuset til Linje 5? Ja, ok. Det her har ikke jeg fått med meg altså. Nei, ja, men det er det vi driver å jobbe med nå, så dere må komme og se. Men ja, så det er det jeg jobber med nå. Jeg fikk utsatt den skoleplassen min på Kunsthøgskolen da, så der begynner jeg neste år. Så det er egentlig først nå ting begynner å faktisk skje på en måte. Ja, 8 var det i år i hvert fall. Men ja, det er jævla, jævla heftig faktisk. Og du var en av de. Hvordan var den prosessen der? Var det mye prøveopptak og greier? Ja, det var 3 auditionrunder som var helvete. Også igjen, de som vet, de vet.
Så det var en hvordan runde, var det? Hva slags auditionrunder? Ja, man sender inn en monolog da. Og okay. så er det en jury som velger ut, jeg tror de kutter bort liksom halvparten av søkerne der. Og så runde to, så skal de slice ned halvparten av de igjen. Og så i runde tre så sitter det 20 stykker. Og det er mellom 8 og 10 plasser, tror jeg. Så ja, så da er det. Og det er en sånn 2 ukers workshop som bare var slitsomt for syken, altså. Det var virkelig så. Altså, jeg har ikke gjort en dritt i sommer, liksom. Jeg har bare forberedt meg til det der og bare. Hvorfor synes du det var slitsomt for syken? Hva? Nei, det er bare sånn. Det var så mange oppgaver på en måte, og du måtte selge deg selv så jævlig. Og så er det den der konkurransen og folka som er der. Alle sammen har dritlyst, liksom. Det er så sykt mange søkere. Og så få som kommer så langt, rett og slett. Unnskyld, nå flekser jeg sterkt på alle her, liksom. Men, flex, flex. Nei, men jeg, bare, jeg er overrasket over at jeg kom inn selv, liksom. Så jeg er sånn, jeg må bare. Så det var jo egentlig ganske slitsomt med den. Det var liksom nye oppgaver hver dag frem foran juryen, og den juryen er etablerte store skuespillere i Norge, og liksom rektor og dekaner på skolen. Og han rektoren? Eller? Ja, han, her, han satt i juryen. Han satt i juryen, han bare, ærlig, la henne slippe inn, liksom. De bare, ok, greit. Da jeg fikk plass. Allow it, allow it. Han sitter i juryen med Durag. Mm-hmm. Mm. Så linje 5 er liksom neste prosjektet som du ja, stemmer. Så da, det gikk jo ikke an å si nei til det. Det er liksom teater, og stedet jeg er fra, og vi skal. Det er det stykket handler om, Groruddalen. Det er en T-banetur gjennom Groruddalen. Og folk kommer på, folk går av, historier møtes, det er dritspart. Når er det dette skal ut? Det er premiere 7. oktober. Oh. Mm. Så da spiller vi 7 forestillinger, så spiller vi 8 i desember. Ja, men kjære til Don Martin. Fy faen, Don Martin er jo. Han har pullet opp for meg, ass. Så mange år. Ja, men det er dritkult. Vet dere, møtte han på HV, gjorde vi ikke? Ja, helt riktig. Det er så rart, fordi nå har vi blitt venner igjen. Men jeg sendte han bildet. Jeg stoppet han, jeg bare, Romsås, eller? Ja, han bare, er du fra Romsås? Jeg bare, ja, stemmer, la oss ta selfie. Han bare, ferdig. Så viste han det bildet. Så lo han. Vi prøvde å fange han i intervjuet også, tror jeg. Hvilket annet prosjekt er det du har likt best å jobbe med hittil? Har du noen favoritter, noe som var ekstra gøy? Nå har jeg jo egentlig ikke gjort så mye. Dette er jo det første ordentlige, profesjonelle stykket jeg har jobbet med. Ellers enn det så har jeg jo typ med TV gjort hjerteslag, som har vært dritfett. Men ja, jeg er jo egentlig ganske fersk. Hvordan har responsen vært på det? Jeg regner med at det å være på et program på NRK som er liksom ganske papen, at du har sikkert fått mye oppmerksomhet og mennesker som kanskje kommer bort og, ikke det deg fra hjerteslag? Får du mye sånn der, eller er det? Jeg må se, ok, nå, det er TV2 faktisk hjerteslag. Jeg må bare si det sånn at ingen kommer til meg etterpå. Men det går bra. Men det er morsomt at du sier det, fordi for første gang i mitt liv så kom noen bort til meg jeg tror det var 2 helger siden. Hun bare, unnskyld. Hva skjer liksom? Hun bare, er det ikke du fra hjerteslag? Jeg bare, jo. Jeg bare, shit, jeg så på deg, sa faen, jeg er så fan. Jeg bare, wow, det er det livet her. Det er en weird feeling, ja. Det krever litt døds å gjøre det. Det er ikke som jeg er stor, jeg spiller jo ikke hovedrollen i den serien. Nei, men det er bare kult at folk kommer bort og bare, ja. Jeg fikk ekte stort hode. Jeg vet, du kjenner ikke meg, men hvis noen gikk meg på den måten her, shit. Jeg satt på barn med vennene mine og bare drakk øl, liksom. Jeg kom tilbake, De hadde ikke sett maken. De hadde ikke sett maken. Nei, de bare, hvem faen sa at du var fin i dag, liksom? Jeg bare hører, jeg ble gjenkjent da. Hjerteslag, skjønner du? Men det er kult, jeg husker ikke hvilken episode det var, vi snakket om det, at liksom man må være flinkere til å gi folk props, og tørre å si sånne ting, da. Det er sånn, bare del ut kjærlighet, liksom. Du trenger ikke å være for kul til å gi noen props. Ja. Med tanke på de opportunitiesene som du snakker om, som du har fått med linje 5 og alt det her, med serien på TV2 og sånn, føler du at liksom du, nå har du lyst til å drive med det her fremover, eller tenker du at du bare tar det litt som det kommer? Nei, 100%. Jeg er dritfokus, liksom. Du skal gå all in. 100%, liksom. Ja. Spesielt med teater, da, fordi teaterskuespill og filmskuespill er jo ganske forskjellig. Fordi altså, når du sitter med et kamera, og du får liksom med, altså du kan zoome inn og whatever, så kan liksom bare det at blikket ditt flytter seg dit, liksom, kan du se. Yep. Men hvis du skal spille på en scene, og de baker skal se at du gjorde det sånn, liksom, 100%. Da må du, det er en helt annen teknikk. Men det er jo bare øvingsakt, og du finner jo sånne strategier for hvordan du. Yep. Ja. Men nei, så er det jo. Altså, det der med å bygge karakter, på en måte. At du skjønner at du skal være et annet menneske nå.
og prøve å liksom lage deg backstories og skjønne hvorfor de sier de tingene de sier, og hva som gjør at de er sånn som de er, på en måte. Og det er liksom mye arbeid som man kanskje ikke tenker over, da. At du kanskje, når man liksom ser på en film eller ser på et stykke, men at du må liksom sitte og gå frem og tilbake og liksom skrive deg ned notater og prøve å sette deg inn i, du må prøve å være et annet menneske, rett og slett, og det krever sånn traitsene dem, så liksom føler du det treffer syken din når du gjør det? Ja. Ja, det er det, det er det jeg mener, at det, er, det kan være ganske slitsomt, da. Også spesielt hvis du skal gjøre scener, ofte så gjør man jo ikke lager ikke filmer og tv-serier og teaterstykker som handler om en vanlig dag, på en måte. Man, det er jo ofte dramatikk og ting som skjer, og da, hvis man skal gjøre en scene som er vanskelig, og du skal være veldig trist eller veldig sint, eller hva enn, vi mennesker er jo løgndetektorer, liksom. Vi klarer jo å se på folk, dette her tror jeg ikke på, kind of. Man har det liksom i seg. Så når du da skal jobbe som skuespiller, så hjelper det ikke å bare si noe. Hvis du ikke liksom kind of tror på det selv, så tror ikke vi på deg. Du kan jo, altså den intuisjonen, den er real, liksom. Man kan se, ok, bare liksom hvordan du sitter og hva du gjør. Kroppsspråk og man tenker ikke over det. Man klarer ikke å liksom forstå science når man sitter der, men man kan være sånn, ja, det her kjøper jeg ikke, liksom. Jeg føler det et eller annet her. Og den intuisjonen, den er vi alle så gode på. Så det kreves liksom veldig mye av deg, og prøve å liksom, for du må jo bruke dine egne, eller du må ikke, men sånn metodeskuespill, sånn method acting, som man kanskje har hørt om, er jo den der at man skal prøve å ta egne erfaringer, og bare liksom putte det inn i noen andre. Så hvis man skal spille en karakter som ser på at moren sin dør, da, så må du tenke på liksom noe helt jævlig for deg, og så channel det, og så kommer de følelsene, så det er liksom sånn at det blir ekte, da, på en måte. Men det er bare du som vet hva du egentlig spiller, mens du sier noe helt annet, kind of. Og da, i hvert fall når man jobber på den måten, så blir du helt sånn når du kommer hjem, fordi du må det må kind of være ekte, hvis ikke tror ikke de som ser på deg på hva du gjør. Det blir ikke genuint, liksom. Nei, og du må tro på hva du gjør selv, for at noen andre skal tro på det du gjør. Og da blir du kjørt i huet når du kommer hjem. Enig, når du går så langt inn i de rollene der, er det jo jævlig vanskelig for deg å komme deg ut av noe? Hvor lang tid tar det for deg å komme ut av de rollene når du først kommer deg hjem og du er helt ferdig med det? Det som er, jeg er jo ikke en ferdig trent, og jeg er ikke spesielt trent i method acting heller, på en måte. Men de gangene hvor jeg føler at jeg liksom virkelig har puttet mine egne erfaringer og følelser og tanker og opplevelser inn i en scene, og vi har gjort den mange, mange, mange ganger, når jeg kommer hjem noen ganger, så bare jeg vet ikke, jeg begynner å grine, liksom, fordi du er så sliten i hodet, og jeg kan godt gå og trene, spille fotball i 2 timer med venner, liksom, men jeg bare må se på noe hjernedødt på TV-en, eller bare prøve å liksom skru det av, kind of, fordi du, ut. Ja, helt riktig, fordi man bare ja, ikke nødvendigvis at det er sånn, åh, fordi jeg tenkte på den gangen hvor jeg trynet på sykkel, og det var skit, liksom, og nå klarer jeg ikke å slutte å tenke på det. Det er ikke den, men det er bare den der, wow, jeg er utbrent i hjernen min. Det er mange følelser å kjenne på, da. Man blir, det er vel sånn, man er skikkelig lei seg for noe, man har grått masse, og så er du på en måte ferdig, så er det sånn, jeg er sliten. Jeg er sliten, liksom. Så det er den der, på en måte. Og det kan jo ta litt tid å liksom komme seg ut av den, men det hjelper jo som regel å bare spise litt, slappe av, liksom. Snakke med noen folk, gjøre ting som ikke krever mye av hjernen din, på en måte, og så bare sove godt, drikke vann. 100% det er dødsviktig hva du putter i kroppen din, og hvor mye du hviler og sånne ting. Det er jo, jeg skal ikke preache så mye det etter korona den tiden her, det har ikke vært bra for kroppen min, altså. Jeg skal ikke lyve. Nei, men det tror jeg ikke har vært for de aller fleste. Det, ja. Faen, jeg har spist mer pannekaker siden mars til nå enn jeg gjorde de siste 20 årene. Du, bro, en ting jeg har merket med deg, Tobias, jeg tror det her er en ting jeg og du også har veldig til felles. Du vil elske pannekaker, fordi det er veldig mange ganger jeg har ringt deg når vi har vært på den der FaceTime-greia. Han har sånn der bøtte med sånn pannekakerøret. Han bare, bror, nå skal jeg lage meg. Det er sånn høydepunktet av hele uka hans, er å lage pannekaker. Er jeg rett, eller hva? Jeg elsker pannekaker, jeg elsker alt. Bro. Jeg elsker alt som er liksom pastries. I sjela, alt er pay, oh my god, jeg dør for pastries. Dere er sånn. Jeg liker fett, mat, det er det jeg fucker med, salt. Kaker, oh my god. Hva får ditt kaka, Jenny? Brownies. Ærlig? Ja. Det er klassik, men men jeg er ikke så, jeg vet at ikke hat meg, liksom, men jeg er ikke så glad i kake og sånn, altså. Nei, du er ikke det? Nei, ass. Er du med på sånn der potetgull og
Hva slags snacks er det det går i? Surt godteri, det liker jeg. Men ellers enn det, ja, potet. Hvordan endte vi opp her egentlig? Mat, velvet chocolate. Sånn der velvet chocolate, det er grovt. Det blir litt for mektig, ass. Det er grovt. Det er for mye for meg også. Det er, ja. Bro, jeg liker verdens. Iskrem da. Ja, is er digg. Is er digg. Is liker jeg. Det er grovt. Det er grovt. Eplekake. Shit. De eplene, nei. Nei, nei, nei. Det crumbsene er digge. Hør da, Jules. Eplekake. Eplene blir sånn der. Bro, apple pie på McDonald's. Men jo, hva mener du med crumbs up? Jeg mener deien er deilig på eplekake. Men eplene, det er snegle. Det er snegle. Hva er det med deg og snegle? Du sa det om snus også. Hva skjer med deg og snegle? Du har en sånn der snegle fascination. Nei, omvendt. Omvendt, snegle hate. Men du sa det. You be hating on the snail. Jeg vil ikke ha snegle under leppa mi. Og jeg vil ikke ha snegle ned i magesekken min. Og det er det. Eplekake, eplene i eplekake. Det er snegle ned, sånn. Jo, og epok, snus. Det er snegle under her når den blir våt. Den bare... Men mener du eplekake når man ikke tar av skallet? For det er enig, men eplekake når det er tatt av skallet. Nei, bro, men jeg snuser ikke. Hvorfor skal eple skal ikke være varmt, bro? Jules and crispy apple pie fra McDonald's. Eple skal ikke være varmt. Men liker du blåbær pie? Det er dumt, ass. Yes! Blåbær pie? Det er, oi, blåbær. Snakke sant. Jeg føler jeg alene. Jeg sverger når jeg var ferdig for meg. Uten å kødde, når jeg gikk på videregående, jeg hadde en drøm å åpne egen bak egen pakker. I swear to God. Kom igjen, han har et spørsmål man skal stille. Nei, bare gå etter. Nå må vi gi plass til Tobias her. Jeg gir plass til meg, Ajay. Skal du si det? Er det noen, skal si det, er det noen spesielle skuespillere som du har hentet inspirasjon fra? Ok, han tweaker litt på den. Jeg måtte ta den der. Du vet den tekstboken der, gjør om til eget. Sorry, Jenny, fortsett. Beklager. Jeg føler ikke at jeg har noe sånn der. Jeg vet dere er grove på litt sånn der topp 5-lister og det der. Liksom. Jeg har sett. Men jeg føler ikke at jeg har noen liksom sånn, dette er min. Men altså, ok, greit, unnskyld. Men liksom Leonardo DiCaprio er, det er ferdig liksom. Det vet vi jo. Wow, what? Det er ferdig. Incredible. Er det prestasjoner i sånne spesielle filmer? Men jo, Angela Davis. Å, oh, ja, Angela Davis. Joaquin Phoenix. Wow, ja. Han er god. Nå snakker vi, ass. Det er Christian Bale, takker man. Ja, noen ganger, liksom. Jeg føler han gjør noe... Ja, den jeg føler er vår tids... Før Dark Knight, liksom. Ja. Og tenk på liksom sånn, om det er noen sånne der go-to people som du studerer, da, og du prøver å liksom lære av. Det som er at jeg altså jeg digger tv-skuespill, og det er dritfett liksom. Men det er egentlig mest teater jeg, Så er det noen folk i teaterverden som du er inspired by? Kan du noen, de folkene? Jeg bare lurer, hva som spør seg kjapt. Hva da? Ja, teaterverden. Jeg? Nei, ikke det hele tatt. Jeg er egentlig mest opptatt av å liksom sparke ned litt dører og sånn, i Norge, om du skjønner hva jeg mener. Men shit, Iselin Shumba. Ja, hun har hørt om. Ja, du er aktivist og ja, heftig dame liksom. Og ja, det er jo mange. Petter Winter. Iselin Shumba, har du ikke hørt om henne? Bare fuck med deg, bro. Han er så på meg. Jeg vil bare være med. Har du ikke hørt om Iselin Shumba? Shout out til Iselin Shumba. Hun er dope. Hun er dritfett. Dope. Hun er dritfett. Yes. Han er stille. Stak og... Kom og vis drippen din, bror. Ikke så piste meg. Vis drippen. Han blir stille kjent for å si det. Han fikk den ned til ansiktet nå. Si det med kjæst, bror. Du blir en rik kamera. Han ikke kjæst i meg. Ok, kom. Bare vis drippen din. Si det med kjæst, bror. Vis drippen din. Stå her. Hey, Charlie, shut up now. Takk for meg. Hold kjeft. Hey Charlie, shut up now. Du gir det der opp en gang. Ja, man, ingen hører hva du sier. Han dro det opp selv. Du må snakke i mikken, men ingen hører hva du sier. Du gir ikke bokser? Hvor fikk du bokser med navn? Bokser? Ja. Gikk han i bokser? Han gikk i bokser med navn. Hva skjer? Hva mener du med det? Nam, gå bak deg, filmer rumpa di mens du går opp trappa i bokser. Ja, da, hva gjorde han? Oh my god. Nei. Jeg fikk faktisk den videoen i DM-en min i går, mann. Hva er det her for noe, bro? Hva er galt med han karen her, tenkte jeg. Fikk du noen kompisen vår? Jeg fikk 12 videoer inn på inboxen. Fra en person? Av at han har buksa ned på ankeren og går opp på trappa i bokser. Ah, ja, det var det andre som skulle sende han også, fordi de var inn på det. Det var en annen også, bro. Det var en annen også, da. Yes! Jonny, har du sett disse videoene av Aman? Nei. Det er jo ekstremt. Ja, og du har et par ting vi må snakke om etterpå. Jeg har noe jeg vil vise deg. Inspirasjon. Sånn, enda sier jeg det riktig. Ja, hvem var det du fikk det fra? Beklager. Jeg føler teater, altså, i Norge, det har vært sånn der...
en klubb på en måte, hvor det litt sånn, yes, vi drikker rødvin, og er middelalderende. Unnskyld for at jeg kommer fra Teater Norge nå, liksom. Disclaimer! Nå snakker jeg som Jenny. Og jeg skal ikke nevne noen navn i det hele tatt, liksom. Men nevn dem, bror. Han er vi bare til. Nevn dem. Det er mange flinke folk, og jeg setter pris på alt det alle jeg har møtt på veien har lært meg, altså. Mm. Men har du følt på det? Hvordan, eller det å være kvinne og med afrikansk bakgrunn i Teater Norge? For vi har ingen kjennskap til den bransjen, vi vet ikke hvordan det er. Ja. Mm. Nei, man kjenner jo på det til tider. Det er jo, altså... Ok, hvis vi skal bevege oss til... jeg vet ikke hvor mye dere har gått og sett på teater, da. Men det er jo ikke mange som ikke er hvite som på en måte spiller signifikante roller på scenen. Det er det jo ikke. Mm. Og det er jo ikke så mange som... Altså... I det hele tatt er på scenen, egentlig. Og det er jo ikke nødvendigvis direkt rasisme heller. Men bare sånn... Altså, teater appellerer liksom ikke til alle typer folk, eller har ikke gjort det før, hvertfall. Ja. Og det er gira på å bare endres, fordi det er ikke bare ja, de middelalderne med rødvin som digger Shakespeare og Ibsen. Det er jo ikke det. Det er jo, teater er dritfett, liksom. Men selv da jeg gikk på skolen, og det var sånn, å, vi skal på teater i norsk timen, det var sånn, det var jo dritt. Det var jo jævlig kjedelig. Men... Teater er dritgøy liksom. Bare den der magien når du sitter i et rom liksom, det går ikke an å filme. Hvis du filmer teater, det blir drittørt. Og det sier sitt på en måte. Du kjenner energien i rommet og du bare, folk koser seg, de er på jobb liksom. Det er dritspa. Og jeg bare føler at flere folk må se det. At man må liksom bare sparke ned dørene og bare slippe inn. Vi trenger ikke bare vise ett narrativ på teaterscenene i Norge. Altså, jeg kjærer til Ibsen og Shakespeare, og det er driteftig, liksom. Men vi må tørre å skape ny dramatikk. Vi må tørre å slippe flere folk inn og vise noen, også i TV og film Norge også, liksom. Det er jo ikke mye som... altså, det folkelige er jo ikke så veldig der, føler jeg. Det er liksom... Ja, det er det samme, da. Men som du snakket om, det med at det ikke er så mange mennesker som har flerkulturell bakgrunn, er det da fordi de er der og finnes, men ikke får rolle, eller er det fordi, som du sier, at det ikke er så stor interesse kanskje blant... Jeg føler at vi både føler... Både og. Ja, fordi det er liksom... Det henger sammen. Ja. Ja, jeg tror egentlig det. Og så er det jo også det at de som sitter i sjefstillingene er jo ikke selv av, ofte, av minoritetsbakgrunn. Bare sånn rent generasjonsmessig, så maker det jo sens. Det tar jo tid å jobbe seg opp til det. Da er du ofte i 60-70 årene, da. Mm. Og er norsk, og da er det jo ofte hvit, hvis man bare tenker på innvandring i Norge og så videre og så videre. Mm. Og så den der med, hvem er det som har den sosiale-økonomiske bakgrunnen til å oppsøke kunst, da? Kind of. Mm. Så det, alt henger jo sammen, men jeg bare føler at det er litt sånn revolution nå, fordi nå, vår generasjon, vi er voksne, liksom. Vi går og vi har lyst til å gjøre ting, og vi kjemper for det, og har lyst til å klatre, og er sultne, rett og slett. Og... Jeg tror på ekte at det kan bli... Altså, man sparker ned dører nå. Og jeg har på ekte troa på at det der... Og det, jeg tror faktisk det var Iselin Shumba som sa det faktisk også. Shit, jeg elsker den, hun er bad bitch. Men hun sa at det går an å være innkvotert og dyktig på samme tid. Mm. Fordi nå, jeg føler... Jeg kan dingle mellom den der kvote, at det er jævla digg. Fordi man har ikke fått... de samme mulighetene som alle fra begynnelsen av. Du har jo ikke de samme forutsetningene, dessverre. Det ideelle er jo at man ikke skal trenge kvota. Nei. Men sånn, det er jo, let's be real, det er jo ikke sånn nå. Og da trenger vi kvota. Og da må du bare sørge for at du gjør jobben din nå. Men det er det, fordi jeg føler at... Og det er trist at det er sånn. Sånn som vi snakket om akkurat da, politimenn, at hvis de blir kvotert inn, så føler jeg det er... At det blir enda en ting som... Og på en måte det er bra, fordi man trenger jo... Man trenger mangfold. Men jeg føler også at folk som... ikke liker, holdt jeg på å si, utlendinger, kommer til å bruke det til å diskreditere de som har fått politi eller fått roller sånn som det. Ja, nettopp bare, ja, det er fordi du er... Nei, det er lettere for deg. Jeg fikk høre det. Apropos, jeg fikk høre det med den jobb jeg gjorde. Du fikk høre hva? At, fordi jeg jobbet med noen andre skuespillere rundt min alder, liksom. Så satt vi og snakket om teater i skolen, og de var sånn der, ja, han er umulig å komme inn, og da var jeg egentlig helt fresh. Jeg visste ikke liksom helt prestisjen rundt det hele, og liksom hvor stort det var. Og komme inn der på en måte. Jeg bare var sånn, shit, teater, skuespill er fett, ass, jeg prøver liksom. Og så sa de sånn der, ja, det som er at Jenny har jo større sjanse for å komme inn der på grunn av kvota. Og da, jeg skjønte ikke helt. Hvem var det som sa det? Jeg kan ikke kaste ut navn. Alt jeg skal si er at Karen er på TV nå, liksom. Men liksom sånn, folk du jobbet med? Ja, folk jeg jobbet med. Han var også skuespiller.
Han sa de mente det. At det var grunnen til at du kom inn? Nei, ikke grunnen til at jeg kom inn, men det var før jeg søkte i det hele tatt. Jeg hadde akkurat begynt på skolen. Jeg gjorde en sånn mindre jobb for en tv-serie da. Så sa han sånn, ja, det, og vi satt i en gruppe og snakket om teaterhøyskolen, og jeg var litt mer sånn på lytteren på en måte, fordi de hadde jo liksom jobbet med det her, og gått drama på videregående, og revy, og liksom gått på Vesterdals og den der, ikke sant? Kjempeflinke folk altså. Men så jeg bare var litt mer sånn humble, jeg visste at jeg var ny. Og de bare, ja, det er større sjanse for at Jenny kommer inn enn noen av oss, på grunn av kvota, vet du. Og det synes de var urettferdig da, ikke sant? Mm. Men jeg er sånn, jo, det er urettferdig, eller? Vet du hvordan det er? Yeah. Og, ja, jeg føler at du fikk motivasjon på grunn av at de sa det. Ja, men jeg skjønte det ikke egentlig så godt først da. Det sank inn litt etter hvert, hvor jeg skjønte greia. For det var sånn, de synes det er urettferdig at jeg har større sjanse for å komme inn. Liksom, du vet, når man tar privilege vekk fra noen, så tror de det er det samme som undertrykkelse. Ikke sant? De bare, du er urettferdig. Så bare, åja, ok, greit, ja, hvis de søker ikke på samme jobb da, hvem får jobben da? Det er urettferdig, så ikke kom til meg. Det er helt riktig det du sier, fordi de vet ikke at det å ta vekk privilege fra de er ikke å undertrykke dem, det er å restore the balance. Yes. Mens de tror at det er de bare, au! Ja. Så bare, det er weird. Det er sånn, jo, de hadde ikke sluppet meg inn på den skolen hvis jeg ikke var fuckings god, liksom. Ja. For helvete. De skal jo ikke slippe inn en svart person som, bare fordi de er svarte, og så suger du. Mm. Det er ikke som om det er en person med annen altså transkulturell bakgrunn som søker. Det er jo altså mange flere, liksom. Nå sitter jeg her og liksom prøver å forsvare meg selv til dere. Jeg vet at dere er enige med meg. Ja, nei, men det er bare sånn, jeg bare begynte å tenke på det. Jeg ble hyped nå. Jeg bare, det var dritløs sagt av han, liksom. 100%. Jeg tror det er som mange som jeg ser på det i hvert fall. Ja, selvfølgelig. Han burde høre det. Mm. Jeg opplever jo sikkert ikke det på samme måte som det du gjør, eller som Jules gjør, men jeg tror det bare handler om, liksom, man vil bare ha en even playing field. Ja. Man vil bare at det skal være fair. Det skal bare være balansert. Det skal ikke være liksom... Skjønner du hva jeg mener? Ja, det er bare det man krever. Og er det så mye å kreve? Nettopp. Er det så mye sånn, å be om, liksom? Og som dere har snakket om tidligere, det her kan knyttes opp mot alle marginaliserte grupper ever, liksom. Om det så er kvinner, Black Lives Matter-movementen. Altså, alt. Alle, liksom. Den der med... hvis fordelingen er sånn, nå, for de som ikke ser på, jeg holder den ene hånda over den andre. Hvis vurderingen er sånn, og målet er at man skal være likestilt, nå tok jeg hendene ned på samme linje. Hun her er rutinert, ass. Her, nei, det her er sånne ting vi måtte lære. Jeg har vært ute en podcast natt før, da. Men... podcast natt, ja. Du likte den, eller? Det var fint. Nei, men ja, da er det liksom... Du er definitivt fra Romsås. Helt riktig. 100%. Helt riktig. Kill a hill. Skjønner du? Wow! Yo, du kastet gang signs, man. Yo, skjønner du det, eller? Nei, det er jo nærmere. No joke, ass. Jules tok av seg ut, så det er ferdig nå. Hun kastet meg. Creep og blood greier hun kastet av der. Hun tror av besett, man. Hæ, hun der er fra Crenshaw, man. Yo. Kill the hill, alle. Det der skal bli en meme, det du gjorde der nå, ass. Det skal bli en meme. Det skal bli Look North-kontoen ASAP, man. Wow. Ler dere av meg nå, eller med meg? Helt ærlig, bare ærlig. Litt begge dere, tror jeg. Okay. Jeg tar den, faen. Jeg vet, jeg er klovn. Nei, det var grått. Jeg følte det veldig. Hva er den store drømmen? Hva er det du vil oppnå? Har du en sånn her big goal, en big dream du vil oppnå? Eller denne her er litt perry. Kall meg Michael Jordan, liksom. Men jeg lover, jeg må spille Nora fra et dukkehjem på Nationaltheatret. Og det skal ikke være kontroversielt på grunn av jeg er brun. Det skal bare være, jeg spiller Nora fra et dukkehjem på Nationaltheatret. Snakk til dem. Ikke still noen spørsmål. Snakk til dem. Ferdig. Fortell dem. Si det med chest, bror. Trykk på. Hey, Charlie, shut up now. Nei, det var ikke det. Si det med chest, bror. Der, ja. Så det er store drømmen. Det er der du vil. Det er bucket list. Ja, det er bucket list. Det er sånn perig greie. Men ellers enn det, så har jeg bare lyst til å sprenge sånn at folk som vokser opp nå, som kanskje tenker at, nei, det er bare... Det er bare sånn her eller sånn her folk som driver med teater eller skuespill eller ja, jeg ser ikke meg selv på skjermen, så da er det ikke for meg da. Da kan man endre den der liksom. 100%. Det her er noe jeg og Jules snakket om, som vi også pratet om i første episoden vi gjorde, er liksom sånn her, jeg snakket mye med Jules om det, fordi han har to yngre søstre, kjære til dem. At det er så viktig at de ser
liksom en representasjon da av seg selv på skjermen, og alle trenger ikke å gå og bli rappere eller lage musikk eller liksom, vi har fortsatt bak en mic, du er bare en annen måte å bruke stemmen din på da. Ja, det er kunst liksom. Og det er så viktig at neste generasjon ser det da, og ser at you know, jeg hadde en kompis som sa det til meg, at han hadde en veninne som sa at ja, jeg så podcasten deres, og vi har lenge tenkt på å gjøre en podcast, og må innrømme at hvis vi skulle ha gjort det, så hadde vi gjort det akkurat sånn som dere har gjort det. Det er nice. Sånn vi så for oss å gjøre det da. Og det er dritkult å høre. Sånne ting gjør meg veldig glad liksom. At det viser at vi er på rett spor, og at vi kanskje kan være en liten spark da, hos andre, og til å se at jo, det er mulig, vi skjønner jo disse menneskene. Jeg vet hvem det der er, jeg vet hvem han er, jeg vet hvem hun er. Det kan jo ikke være impossible. En dag forhåpentligvis kan man se folk man ikke kjenner, men de bare snakker for deg likevel. Ja, skjønner du? 100%. Jeg snakket med Aman litt om noe rundt det her i sted. Sånn, det er så mange folk from time, liksom, om det er barneskolen, ungdomsskolen, videregående, liksom oppveksten, hva enn, som bare gjør greia seg om dagen, og får til ting, liksom. Bare at, jeg bare merker det, folk, man møter nye mennesker gjennom den jobben jeg gjør nå, for eksempel, og de bare, ja, og liksom, Britt, sånn, så er jeg sånn, ja, faen, ja, han kjenner jeg, gikk på videregående med han, og så er det liksom, ja, ja, noen andre som gjør et eller annet, så er det sånn, ja, ja, faen, vi gikk jo på ungdomsskolen, skjønner du, at det er, sånn, det er så mange som bekjentskaper fra livet ditt, som bare får til ting, og liksom, ja, hun er psykolog nå, ja, faen, ja, ikke sant? Det er heftig, ass. Er det noen andre, oppsetninger du kunne tenke deg å gjøre? Åh, masse liksom. Men noen du har skikkelig lyst til, bortsett fra det. Et spesifikt stykke eller noe sånt. Ja, andre bucket list moments, mener du? Ja, bare andre. Hun snakket jo om det, hva heter det, et dukkehjem. Det er bare fordi det er liksom, det, det stykket, skjønner du? Det man lærer om på skolen, Ibsen, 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 og liksom, ja, men Nora, og liksom, ja. Det er liksom den rollen jeg føler, teateret liksom, det, du skal aspirere til å, du, Nora i et dukkehjem, liksom, det er the part. Tapshata. Ja, og så bare, så det er bare, ja, misforstå meg rett, jeg liker et dukkehjem, jeg liker Ibsen, liksom. Ja. Men bare på grunn av Perines, er det sånn, den vil jeg spille, liksom. Fordi, jeg er brun, det er en statement. Og det er en statement. Det er en statement. Det er den der. Ja. Det er bare den jeg vil vise. Og så skal det ikke trenge å være kontroversiell. Jeg likte den også. En brun Nora! Så er det sånn, nei, nei, det skal bare Nora. Vet du hvor mye kvalme det hadde lagd? Sånn blant, du vet, blant de som lager kvalme? Ja. Det hadde vært så gøy å følge med på. Jeg føler jeg er født for tidlig. Jeg lover. Jeg føler alltid folk sier sånn der, ja, ja, faen, jeg er født for sent. Jeg er en 70s baby, liksom. Jeg skulle ha blitt... Hvorfor sier du det? Født for tidlig, hva mener du? Jeg mener, jeg er ikke... At andre sier det. Andre sier at de... Nei, andre sier at de ble født for sent. Jeg skulle ha vokst opp på 80-tallet, skjønner du? Nei, nei, nei. Jeg, den her tida er ikke min tid. Jeg må 50 år frem. Fordi jeg hisser meg opp over alle ting. Hvorfor sier du det? Bare fordi, du vet, urettferdighet. Det er faktum at hvis jeg går og spiller Nora på Nasjonalteatret, så kan det være at media skal bare, det er en brun. Ja, ja. Det skal ikke ha noe å si, for faen. Og jeg orker ikke. Folk henger bak. Vi henger bak i Norge. Ja, jeg sa det. Unnskyld. Jeg vet at vi er en av de fremste når det gjelder altså, velferdsstaten og menneskerettigheter og demokrati og alt det der, liksom. Men jeg lover, det er ikke bra nok. Ikke, vi holder ikke standard verden. Det er jævlig dope å høre på, i hvert fall for lillesøsteren mine. For å se noen som der snakker sånn som du snakker nå på podcasten, og at du vil ha de målene og alt det der sånn. Jeg synes det er drittig for at du sier det, og at de ser det, fordi da tenker jeg at de også kan gjøre det samme. Ferdig, hvis de vil det. Det er det. Vi så vi folk som så ut som oss på TV da vi vokste opp. Hva er det de har lyst til å gjøre, Jo? Vi har snakket mye om lillesøsteren din, kjære. Har de sagt at de har lyst til å gjøre... Det er morsomt, den yngste. Marie Claire, eller? Nei, det er Amelie. Amelie, ok. Jeg måtte bare crushe den drømmen en gang, fordi det er ikke realistisk. Det jeg sa, det var ikke realistisk. Ikke si sånn! Jo, men jeg skal skjønne hvorfor. Dere skal skjønne nå. Hun sa hun vil bli president i USA. Altså, hun kan det. Nei, det er en takk. Men kjære til Amelie, man. I like it. Ja, men jeg sa, go, girl. Jeg bare helt sikkert har den ambisjonen, men du må være født i USA. Blir statsminister her, da? Man må ikke det. Jo, du må da. Nei, du må jo ikke det. Jo, det er derfor de snakker om Barack Obama. Det er derfor Barack Obama, det er Donald Trump sa det hele tiden. Ja, riktig. Ja, men jeg kan hente det green cardet. Unnskyld, baby, jeg elsker deg. Men, jeg var bare curious. Er amerikansk statsborger? Ja. Men storesøster, jeg vet. Det er umulig, kamerat. Ja, teknically er det, ja. Jeg ser den. Men du kan bli statsminister. Så var ikke som om han knuste det for å være slem. Unnskyld, jeg trekker tilbake det jeg sa. Men jeg sa, du kan være hva du vil utenom akkurat det. Jeg ser den. Jeg trekker tilbake det jeg sa. Jeg skal ikke liksom knuse hennes ambition med å si du kan gifte deg med en kar som meg. Det var lø argument, liksom. Jeg trekker det 100% tilbake, liksom. Men, kanskje jeg gifte meg med han, bror. Hun eldste vet ikke helt hva hun vil gjøre. Men hun er skikkelig sånn into...
Harde tider, ass. Men hun skikkelig into fashion og musikk og... Heftig. Mye forskjellige ting som det. Så jeg har sagt hun sånn, ja, bare gå for det, sånn. Apropos det vi snakket om med folk som har fått til og de vi har akset opp med og sånn. Brits, som var her forrige uke. Skal vi ta den greia, gutta? Yep. Vi kan ta den. Kjør på. Herman Flesvig har jo hatt et show som heter Førstegangstjenesten. Hvor han har en karakter som heter Ola Halvorsen, som er fra Haugenstua. Og som, ja, dere som ser på har sikkert fått med dere... Kan jeg bare si en ting kjapt når du sier den der karakteren Ola Halvorsen? Ok. Bare la han... Nei, det, vi kan ikke... nei, vi kan ikke ta det. Altså. Fortsett å introdusere tema. Vi kan ikke ta av det. Fortsett å introdusere tema. Som har vært med... Ja, han har en karakter som heter Ola Halvorsen, som er... Alle har sett Førstegangstjenesten. Ja, ja. Kom an. Det er hun, ja. Jeg har ikke sett hele. Vi er klar over det. Vi er klar over det. Det har florert i media de siste. Mm. Det, vi vet det. Så han parodierer en... Han parodierer en norsk person som har oppvokst på Haugenstua. Jep. Som snakker gebrokkent og som er... Ja, og, en hvit person. Vi er alle norske. Hør da. Ja, ja, fair, fair, fair. En etnisk norsk person. Mm. Og i tillit til det så var han på Lindemo og snakket om... Når, Linne, når hun spurte hvordan han hadde snakket sånn, så sa han at han... Hang med, det var bare å henge med utlendinger. Og så hadde Yao... Vent litt, det var, han sa at det var bare... Han trengte bare å henge med utlendinger for å plukke opp den lingoen og plukke opp de karakteristikkene. Sånn, bare for å clarify. Ja, ja, også, han uttrykte seg ikke så presist, men ja. Og så hadde Brits et intervju med YLTV for en uke siden eller to. Jep. Ja, han hadde også, et intervju hvor han uttalte seg om disse tingene. Hvor han da uttalte seg om det. At han syntes det var basically det han sa var han syntes det var uheldig at han karen her er med på å bygge opp stereotypier som allerede er etablert om ungdom fra. At han basically setter Haugenstua i et dårlig lys. Ja, ja, egentlig, ja. Og at han ikke hadde noe imot han personlig. At han har likt mange av prosjektene hans, men at han syntes han kunne latt være å gjøre det. Og etterpå så plukket TV2 det opp. Og de var egentlig fair når de gjengav det. De gjengav det på en god måte i artiklen hvis dere har lest den. Relativt. Jeg likte ikke hvordan de gjengav det, ikke, men jeg likte ikke svaret fra hun dame i NRK. Men jeg synes TV2 var relativt objektiv når de gjengav det. Men det kommentarfeltet under der, det var problematisk. Jesus Christ, fam. Folk var syke, altså. Spørsmålet mitt er, fordi i kommentarfeltet så mente folk at han overreagerer, og at han tar seg for nære ting. Hvem overreagerer? At Brits overreagerer, Brits, og at folk må tåle å bli harselert med og parodert, fordi det er ytringsfrihet og så videre, som er fair. Så spørsmålet mitt, gutter og jenter, er overdriver vi? Eller overdriver Yao? Eller overdriver vi vår oppfatning av hele saken? Jeg skal la Jenny snakke. Ok, jeg... Nummer en... Det er klart at det finnes større ting man kan ta tak i. Den er grei, liksom. Men når du er en offentlig person, og du har gått, altså NRK, statskanalen, og liksom du har en serie der, du har laget deg en karakter. Altså, Herman Flesvig, han er flink, liksom. Han er god. Han er ekstremt dyktig på etterligninger. Det er gøy. Han er talented. 100%. Han er very talented. Absolutt. 100%. Ja, ja, dritdope, liksom. Problemet er jo bare det at han ikke, hva skal jeg si, du må være veldig forsiktig når du tilhører majoritetsgruppen, og du skal lage humor på bekostning av minoritetsgrupper. Yep. Når det gjelder marginaliserte grupper, yep, så må du må passe på at det er en silver lining, og jeg bare føler ikke at han egentlig klarer å forsvare karakteren sin bra nok når det gjelder det der. Det er klart at selvfølgelig kan man joke med en stereotyp, og det er morsomt, fordi ja, jeg kjenner han karen der. Men som Britt sier, han opphøyer et sånt, der, et sånt bilde da, på ungdom fra Groruddalen, som media allerede har svartmalt i alle år. Det blir det samme som appropriasjon, igjen. Hvis du skal ta noe og liksom lage... Altså, fett at han skaper, men du må passe på at du også viser et nyansert bilde av de tingene du tuller med. Han er ikke fra Oslo selv. Han har ikke kjent på den der... Ok, hør da. Nå loker jeg litt, men bare tenk på den saken som skjedde for litt siden. Det var det mekkeren på Grorud, tror jeg, hvor det var to unge gutter som ble raseprofilert av politi, strippet foran alle, liksom. Det er jo liksom den typen han prøver å parodiere, ikke sant? Mm. Men når du er ung og fra Groruddalen, så skjer disse tingene med deg. Mens han sitter på Lindmo, får penger, tar plass til folk som faktisk har den bakgrunnen. Det er problematisk. Det er problematisk at når en ekte person gjør det, 100%. Så er det lø, liksom. Hvor mange av dere har ikke sittet på fors og så sier hvor du er fra, liksom, og de bare, ok,
Skjønner du? Og når folk i kommentarfeltet sammenligner det her med ja, man må tåle å bli tullet med. Altså, hvis noen erter meg for bergensdialekten min, så... Som om det er samme ting. Ja, det er jo ikke samme ting. Fordi når, altså, hvis du er fra Bergen, så er det ikke sånn at folk automatisk ser ned på deg, nødvendigvis. Men sånn er det jo, faen meg, for folk fra... Folk med den sosialøkonomiske bakgrunnen. Altså, ikke spark nedover. Spark oppover. Det er jo det man skal gjøre. Hvis du skal lage bra humor, på en måte. Mm. I så fall så må du vise at liksom... Da må du være vokal om den problematikken i etterkant. Og snakke om de tingene. Altså, den svartmalingen som skjer, på en måte. Du må, han har gitt null positivt til Haugenstua da, med den karakteren. Og så sitter Brits der, faktisk er fra Haugenstua, lager kunst, bruker tid på musikken sin, og slipper ut, eller fuckings utlending memes. Karen er fra Haugenstua. Han er komiker, liksom. Mm. Men så tar Herman Flesvig den plassen der, og det blir uoriginalt, ikke sant? Fordi Herman har vært der allerede. Og Karen, det er hans virkelighet, liksom. Det er det vi vokste opp med, skjønner du? Og det er det som er problematisk. Ikke det at Herman Flesvig ikke nailer. Fordi det var det som var det svaret på NRK, var det ikke det? Jo, hun snakker om at han ikke skal igjen i sosialekten perfekt. Ja, det svaret på NRK... Det er jo ikke det som er interessant. Det svaret, jeg har svaret, svaret, kan, svaret på NRK... Vi kan komme til svaret. Ja. Men sånn jeg ser det, problemet er jo ikke fordi folk fremstiller det i kommentarfeltet som en, at hovedproblemet, at jeg mener at det er hovedproblemet, det er ikke det. Det er bare at det er enda en dråpe i havet i forhold til fordommer som ungdommer fra Groruddalen allerede må deale med. Mm. Ikke at det her man gjør er sinnssykt grovt, nei, men det blir enda en bør til den, der, den lasten som de allerede... Bare tenk over det da. Hvem er det de faktisk ler av? Hvem ler? Og hva ler de av? Det er jo oss. Ja, og det er også derfor... For det har vært en ting, hvis det her kunne blitt sett av folk i Groruddalen, så føler jeg det vært noe annet. Fordi vi kan se hva som stemmer og hva som ikke stemmer, men det irriterer meg litt når jeg ser folk sitte i Møre og Romsdal og si, ja, vi sitter hjemme og synger denne sangen, for den er så morsom, fordi det er det eneste du har fått med dem, Haugenstua. Og jeg tror ikke han mente noe vondt med det. Det er mer også hva befolkningen gjør med dette på. Og når de etterpå sitter og sier at dette må man tåle. Når du Carl, du er fra Mo i Rana. Hva faen vet du? Dette må vi tåle. Greit, Carl. Vi skal tåle at folk kødder med stedet vi er fra. For det første, det er den, nå må du roe deg ned, man. Ja. Det går ikke på han. Og han tenker at, det er også, folk har gjort den her av Fredrikstad så lenge, og vi finner oss i det, det er fair. Men Fredrikstad har ikke, som du sier, blitt svartmalt i media så lenge. Det er ikke allerede masse saker om ungdommer fra Fredrikstad, hvordan det er svenske tilstander der, og de går rundt med hasj og skyter hverandre, det er livsfarlig, og det er dårlig livskvalitet, og damer kan ikke gå ut uten burka der. Ingen skriver sånn om Fredrikstad, skjønner du, så det blir enda en ting som ungdommer der må deale med. Karakteren knytter jo, altså, det knyttes jo opp mot norskhet, opplever jeg da, i hvert fall. At det er sånn der, det er morsomt at han snakker sånn, fordi han er hvit, så er det sånn, det er sosiolekt, liksom. Det er hvite mennesker i Groruddalen, liksom. Og man snakker sånn, på grunn av, vi er oppvokst her. Det er sånn multietnolekt, er det ikke det det heter? Det er en hub, liksom. Det er ikke komisk, fordi du er hvit og snakker sånn. Det er jo ikke det som er greia. Det er klart, du kan tulle med stereotypen, men at det blir en sånn der... Ja, og hvorfor er det Mehmet som har pakket baggen hans egentlig? Hvorfor er det Mehmet? Hvorfor er det... Skjønner du? Skal jeg lese svaret nå, for en dame? Nå kanskje jeg overreagerer litt. Jeg blir guest igjen. Vet du hva? Nei. Nei, ja, men jeg har ikke hørt det. Jeg har hørt kommentaren. Men du kan klippe det ut, men jeg vil ta opp noen ting der. Ja, ok, men fuck hun dama og svaret hennes. Ja, okay. Og det klipper jeg ikke. Det er sant egentlig. Skal vi egentlig gi det plass? Det. Fuck hun dama og svaret hennes. Jeg vil bare påpeke noen av tingene hun snakker om i argumentasjonen. Nei, det irriterte meg at hun legger ut at hun baserer på at Ola Halvorsen er glad i Haugenstua, men han eksisterer ikke. Ola Halvorsen skal ikke deale med å møte, han møter ikke på de tingene, for han er ikke en reell person. Men også den der ser opp til vennene sine, hva mener hun med det? Hun mener jo at, eller sånn jeg tolker det, så er det den der at vennene hans er utlendinger, så han ser opp til dem, og vi snakker som dem. Det er sånn, sosiolekt er ikke fargebetinget, er bare det som er greia, liksom. Det jeg sitter og tenker på er, jeg vil push this conversation one step further. Jeg vil liksom, fordi, og jeg hater uttrykket devil's advocate, men jeg hater det. Men bare for conversation's sake, hva tenker dere om liksom, det synspunktet om at, fordi jeg så noen som skrev i kommentarfeltet til YLTV blant annet, om når Brits hadde intervjuet, at, og det her er et argument jeg har hørt mennesker bruke veldig ofte i sånne scenarier som det her, og det er det at
Det er så vanskelig å sette ord på det, men mennesker som sier at ja, ok, du syns det om det Herman Flesvig sier, men det finnes jo faktisk folk i Groruddalen som snakker sånn, som går med finlandshetter i videoene sine, som har gats i hånda, som promoterer vold og kriminalitet og det ene og det andre, og så bruker de det argumentet. Hva syns dere om det? Men har de folk har vært der? Det spiller ingen rolle om de har vært der eller ikke. Jeg bare sier, skjønner du på, hvor er du den? Hva tenker dere om den siden av det? At har vi et ansvar som mennesker med minoritetsbakgrunn å representere oss selv i et annet lys og være, holde hverandre ansvarlig også? I teorien så har eller er det bare bullshit? I teorien har du ikke ansvar for noen andres handlinger enn dine egne. I praksis som person med flerkulturell bakgrunn så har du det. Vi har ikke den luksusen, for jeg vet hvis jeg gjør noe grovt. Bare to sekunder, fordi jeg føler at når jeg sa det her nå så høres ut som at det her er det jeg mener. Det er absolutt ikke det jeg mener. Det er ikke det jeg står for. Jeg bare tar det opp for argument's sake at ja, hva med den siden av det? Ja, som du sa, Tobias, at det skal ikke være sånn der ekokammer-greie heller. Vi kan reflektere ordentlig rundt det her. Hva tenker dere om den siden av det? I teorien så har du ikke ansvar for noen andres handlinger enn dine egne, men i praksis så har du, hvis du er fra en minoritetsgruppe, så blir handlingene dine automatisk... Du snakker for flere. Ja, automatisk. Jeg vet at hvis jeg gjør visse ting, og folk ser det, så kommer de til å tenke, det kommer til å gå ut over andre enn meg selv. Og jeg er klar over det i alle ting jeg gjør hele tiden, at jeg har ikke den luxuryen å bli dømt kun som individ. Jeg blir dømt. Det er som hvis du er, hvis ungdommer gjør visse ting, og de er etnisk norske, så er det fordi de er ungdommer. Hvis etnisk, hvis ungdommer med minoritetsbakgrunn som har ungdommer, herregud, hvis folk med minoritetsbakgrunn som har ungdommer gjør noe, så blir det fort fordi de er utlendinger i medias søkelse, skjønner du. Du har ikke den luxuryen å bli dømt kun som basert på dine egne handlinger. Men det du sa, det er helt sant at folk fra Groruddalen også fremstiller Groruddalen på en dårlig måte. Og det er, synes jeg er, sånn er det jo med alt da. Ja, jeg synes det er idiotisk å gjøre det, men de er fra Groruddalen, så da kan ikke jeg egentlig fortelle dem hvordan de skal definere området de er fra selv. Herman Flesvig er ikke fra Groruddalen. Det er det, ja, nettopp. Hvis han hadde vært fra Groruddalen, hadde det vært noe helt annet. For det finnes sikkert folk som har opplevd det. Hvorfor hadde det vært noe helt annet hvis han var fra Groruddalen? Fordi da kjenner du til begge sidene. Du har opplevd den der den stigmatiseringen. Han hadde nok aldri representert det på den måten hvis han var fra Groruddalen. Nettopp. Han hadde aldri gjort det. Han har aldri gjort det. Fordi da, de der, de fra Groruddalen da, som er minoritetsbakgrunn, det er brødrene hans. Det kan være han hadde gjort det for det. Han hadde aldri gjort det. Det kan være han hadde gjort det for det, men hvis han hadde... Og da hadde du ikke kalt dem bror, fordi det høres kult ut. Du hadde sett på dem som brødrene dine. Men jeg tror ikke han har noe vondt i seg, eller noe mot det. Nei, han har ikke det. Han er bare ignorant. Jeg tror kanskje... Ja, han er ignorant to the fact of hva som foregår, og hva situasjonen er. Han kan ikke sette seg i dem sine sko, for han har aldri vært i de skoene. Og da må man nærme seg with caution. Vær forsiktig liksom, undersøk, research, hør, lytt. You know, jeg respekterer Herman. Jeg synes at han er reflektert, og jeg tror han er en smart kar som har mye godt i seg også. Mm. Men det er også viktig at vi får lov til å si hva vi mener om den representasjonen som han gjør. Jeg tror ikke han er en evil person, eller at han er en racist person, eller absolutt ikke. Han ble et eksempel nå fordi det skjedde, på en måte. Yeah. Og da er det sånn, ok. For meg så synes det er idiotisk å si, når folk sier til meg, ja, men du har et visst ansvar. Nei, jeg har et visst ansvar for meg selv. Jeg akter. Hvis jeg gjør noe idiotisk, så skal ikke du plutselig se en annen black person og tenke, dette er hvordan de er. Men folk gjør fordi, det, og det er det som er problemet. Ja, folk gjør det, og vi vet jo det. Og jeg føler det er det ansvaret vi har fått på oss. Dessverre. Vi må oppføre oss på en viss måte som dere ikke skal se på neste person sånn. 100%. Så når jeg sitter på bussen, så tenker jeg, ok, vet du hva? Sånn at den gamle damen skal ikke tenke jeg er en tulling eller noe sånt. Så reiser man opp og sier, her vil du sette deg ned her. Men når jeg gjør det, så får de sjokk. For de tenker, du skal ikke gjøre sånn. Fordi du er stigmatisert. Ja. Jeg tror bare for vår well-being og for at vi skal lykkes, så er det viktig at vi bruker så mye som mulig av den energien på oss, på å investere i oss selv, på å bygge oss selv opp, på å bygge hverandre opp, på å hjelpe hverandre, skape muligheter for hverandre. Den backer jeg. Absolutt. Jeg tror det... Den backer jeg. For meg er that's the only way. Er det noe mer vi skal ta opp før vi kutter? Ja, hva da? Fortell oss, Anna. Men hva skjer da, Tobias? Du kaster opp på bussen, og du får folk til å gå inn fra Tveita. Hva skjer med det? Olle! Kaster opp på bussen, og folk går inn fra Tveita. Nei, for å drikke på hangaren her. Det er sant, egentlig. Ser du, Jenny, har du klar med en gang, Jenny? Kom alle sammen med en gang. Det her, fordi det aner man jo at han kaster opp. Hvor var det den gangen på Haugenstad når du kastet opp, du lå med trynet ditt ned i den paprikarestene? Si det med kjest, bror! Jeg merker jeg skal kaste opp. Charlie, shut up now! Det var jævla frekt, Tobi. Det var heldig at du var... Det var ansvarlig voksen, men det var uansvarlig venn. Ja.
Jeg vet hva du snakker om. Ja, kompis kastet du kort. Folk kan lese i veikanten her, bror. La oss fortelle historien først, Tobi. Egentlig, var du heldig at du er der, det er jeg enig. Men jeg, du hadde ligget på bussen bak der sånn her, bror. Jeg går av som en voksen person. Jeg vet ikke, fortell hva du skjønner. Han er ferdig når han drikker, men helt ærlig, Tobi. Ville, ville Østen back at it, baby. Ja, men jeg sier det. Vi hadde vært ute eller et eller annet, jeg vet hva faen. Ja, jeg var ute. Vi skulle til Tobi. Og så, det er jeg. Det er Tobi, og det er Jonny, ikke sant? Ja. Ja. Ikke han, Jonny? Nei, Jonny. Vår bror. Bare for å clarify. Og så skal vi ta siste nattbuss. Tobi føler seg dårlig. Uff, jeg var bøyd, altså. Du var bøyd. Det var på videregående? Nei. Lion snakker. Nei. Vi var voksne. Nei. Det her var i fjor, mann. Det var i går. Det var forrige uke. Det var tredje klasse, tror jeg. Det var første tid. Nei, ikke. Lion snakker. Se hvor mye han avbryter. Se hvor mye han avbryter. Han vil ikke storyen skal komme ut. Vi var voksne, liksom. Vi var over 20, liksom. Nei, det er rent. Men ok, ferdig. Greit, sånn. La han fortelle. Ok, vært 19. Ok, anyways. Så, vi er ute. Tobias er bøyd. Og så skal vi ta siste nattbuss. Karl må spy. Og det var en fyr som spøy på bussen først, tror jeg. Mm. Og alle så på han sånn her, og det lukta dritt, og det var helt sånn. Tobi begynner med den greia. Han bare, jeg skal ikke være han karen, ass. Vi må av, liksom. Han bare går av. Jeg og Jonny bare, yo, det er siste nattbuss, liksom. Vi er på Tveita, vi skal til Vesterhaugen. Han bare, jeg må av, ass. Så går han av. Han hurler. Vi bare, ok, greit, går det bra, bror? Han bare, det går bra nå, ass. Shit, jeg kunne ikke tåle den der fra folka, ass. Vi bare ser den, ass, men hva gjør vi nå? Så vi endte opp med å gå hjem fra Tveita. Og that is my nightmare. De som kjenner meg, jeg liker ikke å gå, ass. Jeg kan godt trene, liksom, men jeg liker ikke å gå, ass. Så du måtte gå hele veien hjem fra Tveita? Jeg måtte gå, ja. Og jeg skulle sove Tobias. Og sove den dagen. Ikke, nothing like that, men bare sånn, ja. Nei, jeg skjønner. Ikke le, Jules, ikke le. Det er ikke det veien. Men hør da, jeg har skjedd for jeg har gått inn fra Økeren, bror. Ja. Jeg også har gått et par sånne lange walks. Men jeg er glad i det. Men har du sett de tullingene som spyr på bussen og ligger? Jeg tenker, jeg skal ikke være med. Du er en av dem, hva mener du? Nei, følger Aman, er du en av dem? Aman hadde vært en sånn. Jeg går av bussen, kaster opp, og så går jeg hjem, bror. Du kastet opp den andre gangen nå på politiet når du ble rana. Når du var kjært. Kastet ikke opp på politiet. Hva var du sa da? Du kastet opp foran politiet. Foran politiet. Du kastet opp da. Ja, ja. Så du er noen for å kaste opp. Du har ikke sterk mage. Søppelkasse også, ikke overdriv. Tobias, jeg skal bare si en ting til deg. Han gal, han er mye kjest. Fy faen, mamma, jeg skal finne arkivet mitt. Din jævla idiot av alle venner mine jeg kjenner. Du er den dummeste når du er full. Sjøstjerne Aman. Nei, sjøstjerne Aman. Aman kastet opp på skoen sin. Han var dritsur. Du har kastet opp på Converse-a dine. Du sitter her og fyr. Alle ganger du har kastet opp på Converse-a dine på Ammerud og kulling. La han prate, det kommer mye info her nå. Han har det så mye gull kommer her nå. Fy faen, tulling. Video av Aman? Ja, det var med video av Aman. Ok, jeg er ferdig. Bare vent, jeg skal si en siste ting. Jeg skal si en siste, ikke om deg, slapp av. Jeg skal si beklager, fordi slapp av, bror. Okay. Slapp av, hvorfor blir du varm en gang? Fordi folk har skyter meg. Jeg har revet deg mye, fordi du tørka deg med sokk. Sånn, jeg skal ikke lyve, jeg gjorde noe enda verre. Jeg var hos lillesøsteren mine. Og så skulle jeg ta opp bussen. Så drar jeg. Bussen går om 2 minutter. Plutselig jeg merker når jeg skal ta rett før bussen, jeg må bæsje. Magen bobler, ja. Magen begynte å boble. Og den sitter der grått. Og jeg tenker sånn, jeg rekker ikke. Det her må vi høre. Du går 2 minutter, jeg tenker jeg skal greie det. 2 minutter går, den kommer ikke. Jeg tenker, fuck. Jeg ringer lillesøsteren min. Jeg sier, hei, hør da. Gå inn på rommet. Fordi de folkene kan ikke høre hva du skal si. Jeg sier her, kom nå, gå, hent toalettpapir. Og så pønser du meg det. Jeg sier her, hva mener du, hva trenger toalettpapir? Marie-Claire, bare ta og hent toalettpapir nå. Hun sier, nei, jeg orker ikke, hun legger på. Jeg tenker, Så plutselig, bussen kommer, jeg tenker, yes, jeg sitter på bussen. Plutselig, det kommer, jeg kan ikke sette meg ned. Hvor mange stasjoner skal du? Fuck, bro, jeg skal sånn 5 stasjoner. Det er den kniperen. Bror, jeg går av bussen. Og jeg skulle gå på fors og møte Niklas og de. Niklas ringer meg og sier, hva skjer, hvor er du? Jeg sier, bror, jeg må bæsje, ass. Han sier, hva mener du, gå hjem og bæsje? Jeg bare, det går ikke, ass. Så jeg legger på, jeg går bak en busk. Og så først når jeg står litt sånn og stresser, jeg tenker sånn, alle, hvor er folk, kommer ikke. Busk, hvor er liksom offentlig byen? Hvilken busk, mann? Nei, det er ikke byen, det var sånn der røde gressbanen der. Wow. Den gressbanen er brun nå, ass. Så jeg begynner å snu meg litt rundt, jeg tenker, okay, det kommer ikke noen folk. Okay. Så når jeg skal gå, plutselig ser jeg en kar komme min retning, jeg tenker, faen! Så jeg tenker, fuck it, hvis han ser meg, han ser meg. Så jeg går bak busken, han går forbi, jeg
tar av meg buksa. Fy faen, jeg bæsja som en gærn. Så tenker jeg sånn, shit, ok, greit. Jeg må bruke blader eller noe. Men det hadde regnet. Så bladet var våte. Jeg tenker, alle... Det er, jeg vet ikke om det er en negativ ting. Nei, men bro, for jeg tenker... Det er meg, for det er, hvis du skal gjøre det, du tenker bladene, plutselig, du får duren på bladene. Det er ferdig. Så det jeg måtte gjøre, var jeg tok av meg lua mi. Etter jeg tørka meg. Si det med kjest, bror! Jeg kastet den. Det var ferdig, så jeg sier til deg, beklager, for jeg revet deg så mye en sokkstor. Hvorfor brukte du ikke bare en sokk, bror? Så jeg tok, bro, hva faen, jeg sitter sånn her squatta. Du følte deg exposed, ikke sant? Nå, dere vet hvordan det er. Bare hvis du tisser, skjønner du, må dra det. Når var det her? Bro, dette her, det skjedde i år, ass. Så etterpå du gikk på party med Smelly Butt? Nei, slapp av, jeg gikk hjem, jeg dusja, skjøpte klær hele pakka. Jeg kastet lua, ja. Det var den lua han hadde på i forrige episode. Det er den lua der, ja. Var det den svarte? Det var den mamma min nupper på den. Nei, jeg kastet den fra meg, gikk hjem, dusja, gikk tilbake. Du satt med den lua ved siden av Brits? Bro, du er grov, ass. Jules, jeg føler smerten din, bror. Jeg har ikke den neste. Det skal komme noen ville mager. Man må gjøre det man må gjøre. Det viktigste er rumpen din blir tørr. Det er det viktigste. Det her var en ny episode. Subscribe til oss på YouTube. Følg oss på Instagram før Jules skal skru av TV-en. Shoutout til gjesten vår, Jenny. Takk for at du kom. Takk for at jeg kunne komme. Shoutout til lua til Jules. Shoutout til den. Noen siste ord, Tobias? Shoutout til Bas Baskis. Nei, ha det bra. Ikke tenk på det.